Tror du at du må være ekstrovert for å lykkes på video? Det stemmer jo ikke. I denne videoen skal jeg vise hvordan vår kunde Evelina gikk fra å være en introvert maler med kameraskrekk til å bygge synlighet, komme i pressen, på TV og få sponsormuligheter, nettopp fordi hun turte å være på video, og da spesifikt YouTube. Da jeg møtte Evelina, så gjemte hun seg liksom bak bilder og tok riktig nok små snutter av malejobben sin, som hun la ut på Instagram, Facebook og litt på TikTok. Men aldri med seg selv foran kamera, og aldri med sin egen stemme. Hun tenkte at hun bare skulle vise det hun gjorde, og ikke snakke selv eller være i søkelyset selv. Hun var allerede nordisk malermester med både svennebrev og mesterbrev, altså en tydelig god og sterk fagperson, men uten så mye synlighet. Og som mange flinke fagfolk så tenkte hun at det tryggeste var å holde seg bak faget, og kanskje satse på jungeltelegrafen, selv om det da ikke tiltrakk de rette kundene for henne. Du kan jo selv fortelle også, men hvordan du markedsførte deg litt før du traff meg? Nei, jeg husker at den tiden da jeg møtte deg, så hadde jeg egentlig bare postet innlegg. Og kanskje noen videoer av jobben min, men ikke sånn med meg på video, og ikke med meg som snakker på video da. Og du postet vel stort sett på hvilke plattformer? Ja, det var vel Instagram og Facebook. Instagram og Facebook, men du var på TikTok også, var det ikke det? Ja, ikke så mye, men litt. Både bilder og videoer, men ikke av meg da. Ikke av deg? Nei, bare det dere gjorde? Nei, ingen kunne se hvem som står bak jobben. Altså, hvorfor ville du ikke vise deg? Jeg tror det ligger både i at jeg er introvert, og jeg liker heller å vise hva jeg lager, i stedet for å vise hvem som lager det. Så vendepunktet hennes kom ikke ved at hun tenkte at hun skulle ha nytt utstyr eller følge en ny trend. Vendepunktet kom da vi hadde en enkel samtale om video. Så jeg spurte henne, hva kan skje hvis du tør å være på video med din personlighet, din historie og din merkevare personlig maler? Jeg tror det var den ene samtalen vi hadde den dagen. Du spurte, ja, hva kan skje hvis du begynner å være på video? Og så begynte hjernen min også å eksplodere. For da begynte jeg å tenke, ja, men jeg kan ha kurs, jeg kan være på foredrag, jeg kan være på YouTube, jeg kan gjøre masse ting egentlig, hvis jeg bare tør. Kan du kjenne deg igjen i dette? Du tenker kanskje at du skulle vært på video, men du syns at det er litt for skummelt og litt for stort. Og så tenker du at, det er så mye tekniske finurligheter jeg må finne ut av. Skriv gjerne i kommentarfeltet hva som stopper deg akkurat nå. Så etter den samtalen så tok Evelina et konkret valg. Hun startet på Maximal videoeffekt-programmet vårt. Hun startet også en YouTube-kanal. Og selv om hun syntes at dette var litt tidkrevende og litt skummelt, så var hun i gang med den. Og bare etter de 2 første videoene så begynte det å skje noe som mange bare kan drømme om. Jeg synes fortsatt YouTube var veldig vanskelig. Det å spille lengre videoer enn 10 sekunder og sånt, så det krever mye mer da. Både teknisk og å lage innhold som folk gidder å se på i en lengre periode. Men jeg tror det var en sånn litt utvikling, for da kunne jeg vise litt mer om det jeg jobber med, og det jeg kan, min kunnskap. Ja, når jeg begynte med YouTube, så kom det ganske mange tilbakemeldinger, og så kom det, ja, det var vel en som kontaktet meg for intervju, om jeg ikke husker feil. Ja. Og så var det en som kontaktet, ja, for å være sponsor. Etter de første YouTube-videoene så stoppet det jo ikke med intervju og sponsorforespørsel. Hun ble anerkjent nesten som den mest synlige maleren i sosiale medier, og fikk forside og flere sider inne i fagbladet Maleren, og det stoppet heller ikke der. Det var her hun gikk fra å være hun flinke maleren på Instagram til å være en tydelig ekspertstemme for hele malefaget. Jeg tror det var etter at jeg har lagt ut første video, faktisk.
ser det. For jeg begynte å komme inn på kanalen og se på hva jeg legger ut, og så ble jeg til og med kalt for den mest synlige maleren i sosiale medier, så jeg tror det kom derfra. Fantastisk, det er helt utrolig. Og så kom du i bladet Malere, og så fikk du, hvor stort oppslag fikk du der? Nei, det var ganske stort. Jeg var jo på hovedsida, så På hovedsida og inne i bladet så var du vel over midtsider også, var du ikke det? jeg tror det var 4-5 sider, så det var ganske mye. Ja. Ja, så der startet det. Altså, neste skritt var at du ble nominert til Norges hyggeligste maler. Ja. Eller? Ja. Det er en ganske gjev pris å få det også. Ja. Det er ganske stort i vårt fag i hvert fall. Ja, men du ble ikke bare nominert. Hva skjedde? Nei, jeg ble også vinneren av den kategorien. Tenkte jeg. Ja, og da var det også ut på scene. Jeg skal ikke si det var skummelt. Jeg ble helt blank. Jeg glemte hva jeg heter. Men ja, bare det å komme seg ut, det er veldig stort. Og senere kom hun også inn på 30 under 30. Det skal hun fortelle litt mer om her. Men du fikk en ny pris. Var det 30 under 30? Kan du fortelle litt om det? Ja, det er 30 under 30 håndverkere som skaper en forskjell i bransjen. Så det er også en annen veldig stor pris i Norge for byggebransjen. Det var faktisk 2. år på rad da jeg ble nominert der. Så jeg tror dette skyldes egentlig at jeg har blitt så synlig i sosiale medier. Alt dette startet altså ikke med en stor kampanje, men at en introvert fagperson turte å vise ansiktet sitt på video. Og som en konsekvens av at hun ble kåret til Norges hyggeligste maler, så kom hun også på polsk direktesendte morgen-TV som Norges hyggeligste maler. Så skjedde noe enda noe stort som virkelig skulle få deg til å bli... til å skjønne dette at video er greia. Fordi at du kom jo ikke bare, du kom jo også på TV. Ja. I polsk fjernsyn. Ja, nei, alt dette henger litt sånn sammen, fordi jeg ble kontaktet på grunn av den forrige artikkelen eller videoen de har sett da. Så jeg ble kontaktet nettopp på grunn av nominasjonen til, eller etter at jeg vant kategorien Norges hyggeligste maler, så har de kontaktet meg helt dit for å kjøre på med en direkte sending i morgen-TV. Så nå bruker hun den synligheten til å bli kontaktet for flere maleroppdrag, men hun har også begynt å bygge Oppussingsakademiet, som er et kurs for folk som har lyst til å lære seg å pusse opp riktig. Og altså, Evelina er ganske nøye på dette her, så det her får du virkelig god kvalitet. Og som vil gi henne en skalerbar business inn i 2026. Men viktigere enn å ha alle disse premiene var det mentale, det vil si det som skjedde inni henne, fra å være en introvert maler som gjemte seg bak bilder, til å tørre å ta plass, stå på scenen og være på video. Da var det mange muligheter som åpnet seg. Hvis du kjenner deg igjen i der hun startet, det vil si at faglig sterk, men du er usikker på video, så er Evelina virkelig beviset på at du også kan få til dette her. Hvis du ser dette og tenker at Evelinas resultater kunne faktisk vært meg, så har du helt rett i det. Det er greit å være sterk fagperson, men forskjellen ligger i at du får noen som hjelper deg, en tydelig YouTube-strategi, og som er trygt å følge, sånn at du kan følge en prosess og våge først å bli synlig med video, men også følge en strategi som gjør at du blir funnet og sett. Og det er akkurat dette jeg hjelper deg med i YouTube Smart Start, som blir nytt fra 2026. Så hvis du er fagperson, en ekspert, bedrift eller konsulent som er usynlig, men som vil gjerne gå fra usynlig
til mer synlig ekspert på video, da dette kurset for deg. Og da kan du finne mer ut av det om vi klikker den nedover i link i beskrivelsen eller i første kommentar. Men ikke gå enda. Hvis du har lyst til å lære mer om hvordan du kan bruke YouTube strategisk for business, så anbefaler jeg at du tar en kikk på neste video som kommer her nå.